Nei. I forrige pulje så sa jeg at det var siste pulje for 2019, men her er siste pulje for 2019, nemlig pulje 10. Ok, som dere så kanskje av størrelsen på esken, så dette en ganske liten pulje. Og det ikke så mange bøker. Men første bok, vi starter med billedbøkene, og første bok en som på samisk og på norsk. Og det jo fint, for det etterspør man alltid når det samenes nasjonaldag i februar. Så det alltid etterspørsel etter bøker om samisk kultur og samisk språk, så det fint. Neste også en billedbok av Erna Osland, som handler om oldeforeldre. Og det det jo ikke så mange som har, men alltid fint om bøker som handler om det å bli eldre for små barn, for det lurer jo barn på. Så det faktabøker, og en bok som bare har flytt ut av hyllene våre krigere. For det elsker jo alle barn å lese om. Mange i alle fall. Veldig fin faktabok om krigere. Det har kommet en oppfølger også, men det skal vi ikke si så mye om. Så har endelig helsesista sin bok for alle ungdommer, tenåringsforeldre, lærere. Egentlig alle som forholder seg til ungdommer tror jeg bør lese for å få litt bedre forståelse. Så den gleder vi oss til å lese mer selv. Så har en kollega av oss bibliotekarer fra mitt gamle bibliotek på Bryne, Kristine Helgesen, hun har debutert med sin første bok for barn. Så den gleder jeg meg til å lese. Til slutt så har vi tre tegneserier, og vi starter for de som for barn først. Antifestkomiteen av Bjørn Ingvaldsen var en super morsom tegneserie om ungene eller elevene i klassen som ikke blir bedt på den kule sin fest. Så lager de da en antifestkomitee. Utrolig morsomt å lese om. Bjørn Ausland har kommet med en ny serie, en tegneserie-serie om Peder og Pi, som roter seg bort i ting og tang, og her så Pi blir litt egoistisk og bytter bort lillebroren sin for å få et ønske oppfylt. Det går ikke så bra, men det går bra likevel. Og helt til slutt så har vi Ida Larmo sin selvbiografiske tegneserie fra når hun studerte i London. Da var 2019 ferdig. Og da var 2019 ferdig. Ta-da!